guarded. What fresh hell awaits us? Så jeg bare, velkommen. Hvor? Enn jeg spiller. Snurrspill? Ja, vi skal ha en sånn jingle. Ja, det finnes Schweiz. Ja, det er Gjørten Seibann. Det er Gjørten Seibann. Hvorfor kjenner jeg igjen liksom fucking Capcom-logo-buten til spillet? Det er synd da. Sånn, hadde her vært den engelske versjonen, så, eller en translator, da hadde vi blitt sittende. Da hadde vi faktisk spilt sånn til å spille litt. Jep. Jeg kan fortelle alt som blir sagt. Nei, jeg kan ikke to, altså. Moshi desu! Korugamaska, korugamaska! Moshi moshi! Det er med faktisk en telefonsamtale. Ja. Nei, det er ikke noe heter drøm her nå. Det er det som heter Trials and Tribulations, er det eller? Nei, det her er Justice for All. Ok. Det er trea som er... Trials and Tribulations, ja. Åh, hadde mye hjerte med å spille der. Ja, ass. Den er så bra. Jeg har... Phoenix Wright-seriene og spillseriene har liksom fokusert mest samling på. Jeg har en egen jævla skap med Phoenix Wright-shit, liksom. Nice. Hva er det som er så appellerende med det, egentlig? Nei, det er en mysterie. Har du prøvd det? Nice. Ja. Det er jo liksom bare et jævlig good text adventure, kind of, egentlig. Det er fun, liksom, å lese og lære. Det er bra. Det er veldig som en god bok, faktisk. For du gjør valg og sånt som liksom former historien, er det? Nei, det er ikke veldig sånn... De prøver ikke på noe sånn Heavy Rain-greier og sånt, nei. Men det er bare interessant å følge storyen og liksom... Men du må jo finne ut av ting, da. Du må henge med på den, liksom, så du må bruke... I rett sagt, liksom. ...riktig bevis og presentere deg og pushe på... ...pushe på forskjellige utsagn, vitne av kjemme som ikke stemmer og... Ja. Men jeg... Men jeg skal på do en tur så jeg kan skru av. Ja, takk for det. Det var hyggelig å se Phoenix litt, da. Ja, det var fint. Ja. I sin glorious GBA-form. Not so glorious, egentlig. Not so glorious. Jeg tror kanskje den HD-remaken som har kommet litt sånn... Åh, det ser amazing ut, ass. Ja, han ser også litt for blast ut. Ja. Kanskje. To clean. To Japan. Jeg elsker å gjøre det der. Mario Bros. 4, nei. Formatting save data, det er dritskummelt å bli møtt som med det, men ok. Det er faen meg Mario. Yoshi sa... Nei, det er Mario 4! Jeg tar alle. Det trenger han heller egentlig ikke å bli sittende og spille igjen hjemme. Nei. Super Mario Advance 4. Og så var det Super Mario 3. Ja. For Mario Advance 1 er Mario Bros. 2. Mario Advance 2 er Mario World. Og Mario Advance 3 er Yoshi's Island, og 4-eren er Mario Bros. 3. Dårlig system. Hm? Dårlig kategoriseringssystem. Ja. Jeg har lyst til å si Activision-spill. Nei, jeg skal ikke. Oh. Det kan bli veldig rough. Oh. Og det blir sikkert en sånn skate-bullshit eller noe sånt her. Trykk det. Noen skikkelig dårlig skal... Åh... Oh. Oi, oi, oi... Ja, ja. Åh, oh, herregud, så budget! Jeg får følelsen av at dette blir akkurat samme som bowlingen. Ja, jeg kjenner litt på den, ja. Jeg tror det er litt bedre enn bowlingen, da. Men... Det ser bedre ut. Arizona, let's go. Mot Precious. Texas Rangers. Med sportsspill, nei. Vet du hvor vi er nede? Å, herregud. Og jeg har faktisk det her spillet sealed. Faen, altså. Hva er det det, da? Nei, jeg er veldig for at vi bare kan skippe det, det er. Ja, vi gjør det. Ja, fucking bullshit. Sjekk hva som skjer ut da. Ja, ok. Crap! Nei. Her ser du imponerende. Det er faktisk litt bedre enn jeg hadde funnet. Tenk hvis Pokémon og sånt da.
Da hadde Pokémon ikke solgt like bra, tror jeg. Det skjer da. Bønt. Og du... Trykk start. Ok, restart. Restless. Kill it. Ja. RIP. Det var morsomt. Ja, nå fikk du teste det. Det som er problemet med fulle romsett, vet du. Millioner sportsspill. Det er alltid mest sportsspill, liksom. Ja. Du bare briefer meg. Alright. What? Skulle det starte med en gang? Wow. Hva er det her for noe? Jeg vet ikke. Kommer vi ikke til menyen en gang? Oi. Dette er jo introen til NES Kirby. Eller flere Kirby-spillere, I guess, men... Hva er det som skjer? Jo, det er en emulator-greie av Kirby's Adventure, ja. Men vi la jo ikke inn det. Nei, jeg tipper det ligger inn en greie i ROM-hacks, eller hacks, eller rett og slett inn i hjørnet. Det er så drit av det her som det kjører interlaced. Det er grusomt. Dette ser helt jævlig ut. Restart igjen. Skal jeg ta den? Ja. Go it. Få det vekk. Jeg blir stående her tilfellet. Ja. Tilfellet er noe bugaloo. Veldig spennende episode, ass. Ja, ja. Jo det. Skal vi ta starten på nytt? Nei, ja. Koala Brothers. Minst. The Koala Brothers. Serious Games. Åh, herregud. The Game Factory. Ta dansk. Nei! Oi! Åh, nei, nei, nei. Hva er det her? Tak til. Stav spiller. Lufthans. En hjelpende hånd. Utsetning. Jonna kommer i unnsetning. Ja, ja. Albert Vilmark-tennis. Hva var Vilmark-tennis? En kold is. Hjelpen for oven. Lager på fisketur. Gamerlig. Åh, nei! Åh, fucking original. Hva er meg gjett? Du skal springe ut og samle brevene. Åh, nei, vi skal fly, faktisk. Nice. Av loops. Oi! Oi, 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 oi! Sjekk her, da! Oh, pretty fucking good. Vi prøver en loop, da. Do a barrel roll! Der, ja! 10 out of 10. Det minner meg faktisk litt om Scribble Knots, egentlig. Ja, stilen var ikke så verst, altså. En annen som... Oi, da må du jo se perspektiv... Jeg digger han som sitter bak her med jævla nettet sitt. For skikkelig 3D-vibes. Som ikke gjør noen ting, liksom. Scrollinga her var veldig bra. Til Lygo. Ok, så det var level 1, sikkert. Ja, 3D-greia i levelet var ganske nice. Tydelig. Ødlet litt at den kjørte andre veien i lupet. Au, au, au. Hva kan jeg kjøre borti, og hva kan jeg ikke kjøre borti? Ja. Come on, man! What the fuck? Hvordan skal neste levelen bli? Det her er jo pissvanskelig allerede, liksom. Det bestemmer seg plutselig bare for å bli actually hard. Oh shit. Game on. Ok! Nå skal du ut og flyg gjennom liksom sånn der svump helvete med masse trær overalt, ja. No!
Du har ikke noe tid på her, liksom. Nei, nå har du fått tak i alle brevene du trenger, tydeligvis. Du trenger ikke flere brev. Come on. Bare ignorere resten av brevene. Åja, du må samle ett siste etter, er det det som er greit? Sikkert. Ja, ja. Faen, vi kommer til å runde spillet her på tida vi har. Styrl oss 5,5 minutter. Og kissen bak er bare, HELP! Wow, ok. Åh, oh, nice! Åh, steiket. Spist den pakken. Ja, ja. Det var liksom bestemt seg for en type mekanikk. Vent, skal du også ha mat, siden du har en greie øverste høyre? Skjønt greie. Ja da, det skal jeg vite. Det er den som hiver noe slemt, da. Hva faen er det? Slik is. Slik is og slikkerier. Skjønt, ok. Nå spiste den nå. De lyger alle sammen. De der to er bare sånn glad for alt de gjør. Sten. Ja. Au. Jeg klarte faen meg å krasje inn, lel. Kast ned i pakken. Det er jo simpelt og relativt boring. Men det er ikke dårlig. Nei. Det er faktisk ganske langt ifra dårlig. Det er sånn... Det er ekstremt positivt å ha det beste. Ja, det er like adventures, ass. Skjer jo. Sangen er jo litt happy og ikke så slitsom som... Bowling Alley 2. Bli med Twin Stick Gamers på Outback Adventures i Australias villmark. Vi kjører tuk-tuk og samler opp ananas. Fy faen. Lyg. Å, herregud. Ja, det begynner jo å ane en trend i spillene her, da. Ja. Vi får se. Vi skal ikke dømme alle dem for tidligere nå. Det er bare 3 minutter igjen å dømme flere på. Jeg liker at det er opacity på røde biler, forresten. Jeg har sånn tenkt på det. Men det er en sånn rar blending mode når du kjører alt det som er bak blir blått. Hva er det de har gjort der? Jeg vet ikke. Kanskje du egentlig bare er et spøkelse? Skjønt det her, ja. Hva er det der? Vi fylte opp godteri i butikken. Nei, butikken. Med en levende bæsj. Ingenting som signaliserer at vi har klart dem, da. Nei. Jona kjem til... Jona var jeg, kjem til unnsetning. Mm. Styr Jona. Finn Mille, styr Jona. Sødanspil. Hop. På en skala fra... Mario til... Scribblenauts. Ja. Det er en dårlig plattformspill da. På en skala fra Mario vi, til Pepsi. Mario til det doll flying greiene. Ja. Åh, gud, det var jævlig. Jeg vet virkelig ikke. Men er det her utviklet av samme folk som laget Scribblenauts, eller? For musikken og alt føles så veldig Scribblenauts. Det er mye likhet da, ja. Det er det. Den jinglen der var liksom... Du spilte en del Scribblenauts ut i år, Vil. Hva var det? Det er der du tegnet assets og sånn. Ja, det var 1964. Nei, det altså. Du kan skrive jo. Båt, og så dukker jo opp en båt, liksom. Ja, ja, stemmer. Ja, det er spilt. Da du kan tegne armene på karakteren din, og så plutselig ble det bare et sånn... Stemmer, ja, ja, ja. Grusom, abstrakt skapning. Ja, men jeg husker at jeg har vært litt lei, eller? Ja, jeg ble aldri hektet på Scribblen også. Jeg elsker liksom konseptet, men jeg har vært ganske lei av det ganske fort, ja, egentlig. Sånn det kuleste spillet jeg vet om, sånn en sånn enkelt, fantastic contraption.
sånn flash-spill. Så det er... Eller Line Rider, eller Free Rider. Fantastic Contraption. Det høres jo bare ut som en sånn Incredible Machine rip-off i flashmål. Ja, så skal ja. Maskinen som du skal lage, liksom ting ramle på hverandre og... Ja, ja, ja. Ikke samme. Det er så stygge faktisk, ja. Ja. Jo, jo, det er jo på en måte det. Men det er veldig gjennomført. Det spillet her, altså plutselig så kaster jeg en sånn curveball på deg. Ja, ja, men jeg sier vanskelighetsgraden, eller vanskelighetskurven er jevn her, nei. Nei, den er steep as fuck. Spilte Incredible Machine jævlig i... Det var Lastomania. Åh, ja. Åh, Elma må jo spille på kanalen igjen. Hey. Åh, tennis. Shit. Nå skjø, nå blir det. Prøv litt tennis da. Ja. Oi, Fantastic Contraption har kommet i 3D. På Steam. Ja. Altså, jeg føler nesten for å runde og spille, for det er noen flere minigames, jeg tror det her. Mange. Ja, det var mange, vet du. Jo, det var på det, så... Vi gikk aldri, liksom. Nei, ok, da gikk vi oss ferdig nå. Men alle ser ut som de er sånn relativt uinteressante, men greit gjennomførte minigames da. Ja, det er veldig sånn for de minste greier da. Ja, ja. Men de er kompetent laget liksom, de blir ikke frustrert av å sitte i spillet. Mm. Og da er det egentlig... Da kan spillet være så simpelt du bare vil. Jep. Der ja, ok. Avslutt, ja. Det var det egentlig. Det var hele spillet. Ja, det er mer drit å prøve om Gamer League. Gamer League? Ja, ok, vi ser det på hjemme, så. Styrmille, så. Å nei, ok, det her var... Ok, du skal bare få leite der, Ling. Jeg tror det. Du som skal leite. Leite, gjem det. Oi, der igjen. Spørs om det var noe der, ja? Nei, faen, eller noe nok. Ha det. Ha det.